andra. Tre höjre. Nyper minus. Fem høyre over krønn 54. Venstre minus 80. Tre høyre pluss kort. Krønn 50. Fire høyre over bro i fire venstre. Fem venstre over krønn. 50. Tre venstre pluss. 80. Fem høyre 80. Fire høyre 50. Tre venstre nyper. 80. Fire venstre lang. Over krønn 50. Fem høyre 40. Tre høyre minus. 50. Fem venstre over krønn 100. Det helst går bra. Fire høyre pluss. Over krønn 50. Tre høyre pluss 50. Lang krønn. Fem venstre i tre høyre minus. 50. Tre venstre. 30. Fire høyre 30. Tre venstre 30. Fire høyre. Tre venstre lang. Tre høyre lang over krønn 50. Tre venstre over krønn. Fire venstre lang 50. Tre høyre minus. Fire venstre pluss. Mål 50.